Det en glede å ønske deg velkommen til en ny historie fra 2. verdenskrig her på YouTube. I dag så skal det handle om de eventyrlige fredsdagene i mai 1945. Dette var jo en fest helt uten sidestykke for de aller fleste nordmenn. Men aller først vil jeg si til deg som ny på kanalen, husk å trykke på abonner-knappen, sånn at du får fulgt med neste gang jeg legger opp en ny fortelling her på kanalen. Da ser vi på denne historien fra mai 1945. I dag så jeg på Bygdøy i Oslo, dere, og her hadde Vikkun Quisling sin residens under 2. verdenskrig. Rett bak meg her så ligger det som en gang var Vikkun Quisling sitt private badehus, og her på Huk så hadde han også en egen strand. Boligen hans ligger noen få hundre meter den veien der, og var en stor bolig, Gimle, som hadde et stort tårn og lignet nærmest på et slott. Her er det jo helt idyllisk, dere. Men hadde jeg vært her den 7. mai 1945, så var det ikke så idyllisk, i hvert fall ikke for Vidkun Quisling. Om formiddagen den 7. mai var forventningene intense over store deler av landet. Ville Norge bli en krigsskueplass? Ut på dagen ble nyheten om den betingelsesløse kapitulasjonen i Rems kjent i Oslo. For første gang på flere år gikk flaggene til topps. Klokken 15.15 sendte den tyskkontrollerte kringkastningen ut den tyske utenriksministerens redegjørelse, og fra London kunngjorde Hartwig Kiran at den tyske overkommando hadde erklært betingelsesløs overgivelse av alle tyske tropper. Nyheten løp som ild i tørt gress. Krigen var slutt. Det jo så fantastisk her på Huk, og jeg skjønner faktisk at Vidkun Quisling valgte å lage sin idyll akkurat her. Masse mennesker som koser seg her i dag, men jeg tror ikke at Vidkun Quisling satt og koste seg i badehuset sitt som ligger rett der den 7. mai 1945. Dette var dagen hvor sannhetens time var kommet. Klokken 13 kom en bil kjørende mot Gimle, Vidkun Quislings slottslignende representasjonsbolig på Bygdøy. Det var den 8. mai 1945. Kvelden før hadde folk i nabolaget hørt fredsjubelen tvers over Frognerkilen fra Oslo sentrum. Bilen som nærmet seg ble stoppet av vaktmannskapet ved Gimle, 200 mann fra Førergarden og andre NS-folk. De kontrollerte legitimasjonen til personen bak rattet og lot ham passere. Mannen som steg ut av bilen og inn på gårdsplassen var Bjørn Foss, sanitetssjefen i det sivile luftvernet, utsending fra Milorgs lokale distriktskommando. Han kom for å forhandle. Hvis Quisling straks overga seg, ville han slippe fengselscelle og i stedet for bli internert i en villa på Holmenkollen sammen med sin kone. Han ville også kunne ta med seg private eiendeler. Det var den 8. mai 1945, og Milorg hadde sendt sin mann hit til Gimle, akkurat her hvor jeg nå, for å forhandle med Vidkun Quisling at han skulle overgi seg. Og vi må huske det, at på dette tidspunktet så hadde Vidkun Quisling 30 000 mann til rådighet. Det kunne fortsatt bli en ganske blodig strid akkurat her i Oslo. Nå jeg i hagen til Vidkun Quisling, og det var her hvor han hadde store fester under 2. verdenskrig. Blant annet når han fylte 55 år, så hadde han masse prominente gjester akkurat her vi nå, og han tok imot hyllest fra NS-hirden. Men dere, i maidagene 1945 så var det ikke akkurat noe stor fest her. Jeg tror Vidkun Quisling visste at oppgjørets time var kommet når han kunne høre jubelbruse fra andre siden av vannet her, hvor hele Oslo sto på hodet og feiret at Tyskland hadde kapitulert. Jeg tar en tur inn til sentrum og ser videre på historien.
Allerede den 7. mai 1945 så skjønte man jo da at tyskerne hadde overgitt seg, at krigen var slutt. Det begynte å synges og feires over hele Norge. Ja, det gikk tog etter tog, og alle heisa jo flaggene overalt i hver eneste by og bygd. Den 8. mai, da braker det løs. Altså, alle forstår det, og avisene begynner å skrive om det. Og man synger faktisk for aller første gang den legendariske sangen «Seieren er vår». Det er altså en sang som ble sunget den 8. mai 1945. Samtidig som altså hele Norge feirer at friheten og freden er kommet, så begynner det altså en klappjakt på hver eneste landsviker. Hver eneste en som hadde gått tyskernes ærend under 2. verdenskrig skulle nå stilles til rette. Blant dem aller største så var det jo Vidkun Quisling, men det var mange med han som nå skulle få svare for sine handlinger. Her på Møllergata nummer 19 så var det mange gode nordmenn som satt fengsla under 2. verdenskrig. Nå som freden kom så var det landsvikere og forrædere som ble fengsla og satt akkurat i fengselet som er her. Det samme skjedde for øvrig mange andre steder rundt om i hele Norge, blant annet på Grini, så ble alle fangene løslatt, og inn kom det nye fanger. Det var nå forrædere og landssvikere som skulle fengsles og stilles for rette for hva de hadde gjort. Og det må ha vært en underlig følelse for Vidkun Quisling, mannen som hadde utropt seg selv til ministerpresident, som hadde samarbeidet med tyskerne, ja, som hadde forrædet sitt land og til og med begått statskupp her i Norge i aprildagene 1940. Det må ha vært en underlig følelse for han å gå opp denne trappa her og overgi seg til Milorg-gutta som sto her i selbustrømper og nikkers. Da sitter jeg på en benk ved gamle Losjen i Oslo, og i fredsdagene 1945 så var dette stedet her sentrum for en hel verdens begivenhet. Landsvikeren Vidkun Quisling ble dømt i bygget som ligger rett bak meg her. Han ble dømt til døden og senere skutt på Akershus festning. Etter 2. verdenskrig så var det 25 nordmenn som ble dømt til døden og henrettet her i Norge. I tillegg så var det også noen tyskere som ble henrettet for krigsforbrytelser i rettsoppgjøret som etterfulgte fredsdagene 1945. De aller fleste nordmennene som ble dømt til døden her til lands, de hadde utført grov tortur, eller så var de såkalte provokatører, altså mennesker som hadde lurt norske motstandsmenn i en felle, lurt dem til Gestapo, slik at mange, mange motstandsmenn måtte bøte med livet. Mens hele Norge nå var i en ekstase, en endeløs seiersrus over at freden endelig var kommet til landet, så var det altså en stor gruppe mennesker som gikk en mørk og uforutsigbar tid i møte. Det var alle landssvikerne. Men dette oppgjøret hadde også andre skjebner, og her vil jeg nevne spesielt barna til landsvikerne. De fikk hard medfart, og dette var helt urettmessig dere. Ingen velger sine foreldre. Historien om Dagfinn Ennodd, direktør ved Oppstad tvangsarbeiderhus på Jæren, er en historie om at rettsoppgjøret hadde mange skjebner. Tidlig den 7. mai 1945 så gikk hans sønn ut og vifta med et flagg, da noen andre gutter rev fra han flagget og sa at nå skal faren din henges. Sammen med sin kone begikk Dagfinn selvmord, og de tok med seg sine to barn. Søndag 13. mai var en strålende, varm sommerdag på Østlandet. På Oslo havn var det et yrende liv fra tidlig om morgenen av. Kronprins Olav var ventende hjem sammen med fremtredende allierte. Langs hele indre Oslofjord ble det flagget. Alle som hadde båt, stor eller liten, var ute på fjorden.
Nå jeg ved Rådhusplassen I Oslo, og her var det også en del store ting som skjedde I disse fantastiske fredsdagene 1945. For rett her nede, her ligger altså det som vi kaller for Honnørbrygga, som hadde en helt sentral plass I denne historien. Ved Stortinget I Oslo, som ligger altså rett bak meg her. Selve symbolet på demokratiet I Norge. Under 2. verdenskrig så hadde rikskommissær Josef Terboven kontorer her, og han hadde kontorer I den fløyen som ligger rett opp her til venstre. Og nå var altså Stortinget tilbake på norske hender. Det norske flagget vaia altså til topps. Noe av det jeg liker med historie jo å være der hvor historien skjedde. Og jeg har en stor fotosamling fra 2. verdenskrig. Dette bilder som fotografert av tyske soldater her I Norge under okkupasjonsårene. Noen av bildene jeg har tatt akkurat her hvor jeg står nå. Og man ser tyske soldater som står her med Stortinget I bakgrunnen. Og jeg må si, det gjør veldig, veldig inntrykk å være akkurat der hvor historien skjedde og se slike bilder. Frigjøringsfesten her I Oslo, den startet her ved Universitetsplassen og Karl Johans gate og Stortinget. Og det ble altså markert med et gigantisk bål. I 1943 så hadde mange studenter her ved universitetet blitt deportert til Tyskland, hvor de var blitt utsatt for tvangsarbeid og tysk indoktrinering. 17 stykker av de studentene døde også under det oppholdet. Men under frigjøringen I mai 1945 så var det akkurat hit til universitetsplassen som de kom tilbake igjen. Og det var jo her festen sto. Det var for øvrig også hit hvor alle grinifangene kom når de ble frigjort. Og de ble altså registrert her ved universitetet I Oslo. Og så fikk de møte sine kjære. Og for mange av de så hadde det da vært flere år I tysk fangenskap. Som jeg tidligere har nevnt, så var frigjøringsdagene 1945, det var utfordrende for alle de som hadde stått med tyskerne og sveket landet sitt under 2. verdenskrig. Men for de aller fleste så var jo frigjøringsdagene en endeløs fest som ingen ende ville ta. Det var jo mange sånne høydepunkt gjennom hele frigjøringsmånedene, for det varte faktisk helt fram til 7. juni 1945, når kongen kom tilbake, og det satt vel på en måte punktummet for at freden var stavfesta for all tid. Da var altså kongen tilbake. Men det en egen historie som jeg også har laget en film om, som du gjerne må se, som ligger her på YouTube. Hvis du liker at denne historien her har blitt fortalt, så håper jeg du trykker på liker-knappen. Gjør det med en gang. Om ikke annet, trykk hvertfall på abonner-knappen, slik at du får fulgt med neste gang jeg legger opp nye filmer. Da sier vi takk for I dag, dere, og på gjensyn rundt neste sving.